Vi på Adam og Eva Palais ønsker å gi deg en helt spesiell opplevelse. Vi forstår at hår kan være en utfordring, enten det gjelder i det hverdagslige eller til store anledninger. Alle mennesker har sitt naturlige utgangspunkt. Vi tenker at disse individuelle særtrekkene er en ressurs som burde fungere som generator i prosessene til spennende frisyrer. Snarere enn å se problemer, ser vi muligheter. Vi har et håndplukket vareutvalg av pleieprodukter for å ivareta håret. Spennende stylingprodukter som vil gi deg nye muligheter, og et bredt og proft utvalg av farger som vil gi din frisør hos oss det riktige verktøyet i prosessen for et helhetlig og personlig uttrykk. Vi ønsker deg et varmt velkommen til Adam og Eva Palais.